En viktig begivenhet for staben I Fjell den årlige sommerfesten som vi har I juni. Og I år så var det noe ekstra som stod på programmet. Nå har vi hatt sommeravslutning med staben I Fjellkirke. Det jo alltid et høydepunkt. Se bare på den gjengen. Men I år har vi et ekstra høydepunkt! Fordi vår kjære kollega Ivar Flaten, han nå vinner av årets brobyggerpris, som Norske Kirkeakademiet deler ut. Og vi bare utrolig stolte av deg, Ivar, og veldig glade I deg. Og det jo ikke overraskende at du får den anerkjennelsen for arbeidet du har gjort med å bygge opp dialogarbeidet. Både I Drammen, men også nasjonalt, med både Drammen Omegn Tros- og livssynsforum, med Drammen Sacred Music Festival. Siste året også med, jeg tenker at, hva heter det, en kirke, dere må hjelpe meg, Drammen Kirkeforum, som du nå også har vært med å lede siste året. Hva mer? Altså, så klart det lokale dialogarbeidet som vi driver fra Fjellkirke, det har du også vært en pådriver for. Så Ivar, utdelingen skjer jo under Olavsfestdagene I juli, 30. juli. Men dette her den første feiringen! Woho! Et lite kort. Og så en liten takktale. Ja, det jo veldig passende at det skjer her. Altså at det veldig hyggelige ord, Signe, og takk for det. Men at dette en pris også som synes I stor grad tilhører Fjell menighet og til miljøet vårt, staben her I Fjell. Hvor vi har stått stammen nå i mange år med å bygge opp en virksomhet som jeg tror har stor betydning for bydelen vår, men også for Drammen, og som kanskje også inspirerer andre. Så det passer godt at vi kan få ta imot den prisen her og glede oss over det sammen. Så tusen takk.